Kan du få? Kan du ta noe av han i? Nei, se han er redd jo. Trø mora også. Det er ikke... Hva? Nei, gå ned igjen. På der har vi. Nei, Roy, nå... Nei, du må finne det seter, det sted da. Nei da. Vet du hvor den jævla ståbærtjeneren? Du kan få komme opp her selv. Men den detter ned den, vet du, igjen. Nei da. Nei, nei, nei. Jeg tror ikke Ja, nå har jeg gitt den en sjanse da. Ikke mist den ned her nå. Kom Ja. deg ut. Han prater jo på sted da. Jeg ser en ståbær. Nå kom mora med en gang. Nå kommer jeg og tar deg. Gjorde de det, ja? Her er en unge til oppe her. Ja, jeg regner nesten med det. Aviser den dem, da. Ja. Da er det lugnt da, jo. Hei! Roy! Operasjon Redd Måkeunge. Roy. Kom til start.